Hei og velkommen til dette arrangementet om helsefrivillighetens samfunnsbidrag. Jeg heter da Anders Kjellevold, jeg politisk rådgiver i Stiftelsen DAM. Jeg skal være ordstyrer i dag. Men før vi går i gang skal jeg kort beskrive dagens program. Institutt for samfunnsforskning de gjennomfører en undersøkelse av helsefrivillighetens samfunnsbidrag for oss i Stiftelsen DAM. Og da er det da forsker Carl-Henrik Sivesin som jobber nettopp med organisasjon og frivillighet som skulle vært her og presentert i dag. Det skjedde to ting med Carl-Henrik i går. Han fikk omgangssyke, og lynet slo ned i hans svigermors hus. Så han har spilt inn en video for oss der han går gjennom presentasjonen. Så det blir dagens erstatning. Deretter så skal Lilian Elvestad, som er generalsekretær i FFO og dessuten styreleder av Stiftelsen DAM, og Mai-Britt Buhaug, som er seniorrådgiver for beredskap i Sanitetskvinnene, fortelle om hvordan deres organisasjoner bidro i pandemien. I den siste delen av programmet så blir det en politisk samtale med Carl Christian Bekeng, som er statssekretær i Helse- og omsorgsdepartementet for Arbeiderpartiet, og Erlend Svardal Bø, som representerer Høyre i helse- og omsorgskomiteen i Stortinget. Vi spør da hva politikerne vil gjøre for å bedre helseberedskapssamarbeidet mellom organisasjonene og myndighetene. Men aller først så vil jeg gi ordet til generalsekretær i Stiftelsen DAM, Hans Christian Lillehagen. Vær så god. Kjære alle sammen, god morgen. Velkommen til oss i Stiftelsen DAM. Helsefrivilligheten gjorde jo en enorm innsats i samfunnet under pandemien, det vet vi jo. De snudde seg raskt og mobiliserte betydelige ressurser for å avlaste helsevesenet og nå ut til utsatte mennesker. Stiftelsen DAM har drevet tre forskjellige programmer under pandemien, ett på eget initiativ og to for myndighetene. Og gjennom om lag 1000 prosjekter rundt omkring i hele landet som kom i gang på grunn av disse programmene, så har vi sett hvor omfattende allsidig kompetent helsefrivillighetens innsats har vært i krisetida. Det er jo ekte beredskapsarbeid, både i den akutte fasen og i tida, og i den lange tida vi har sett etterpå. Men selv om vi vet at mange organisasjoner i helsefrivilligheten har gjort en betydelig innsats, har vi manglet konkrete studier. Eksempelvis mangler vi oversikt over hvilke typer hjelpetiltak organisasjonene gjennomførte, og hvor mange mennesker de engasjerte, og hvilke utfordringer de støtte på. Vi i Stiftelsen DAM mener det nødvendig å få mer kunnskap om hvordan helsefrivilligheten bidrar til samfunnet, og for å lære mer om kapasiteten som finnes, og hvordan den kan utnyttes enda bedre i fremtidige kriser og utfordringer. Da er det naturlig å se til den siste krisen, hvor fellesskapet og beredskapen i Norge virkelig ble satt på prøve. For å bidra til å skaffe mer kunnskap, så har vi engasjert Institutt for samfunnsforskning og gitt de oppdraget å se på hvordan helsefrivilligheten bidro under pandemien. Endelig rapporten kommer 5. desember på frivillighetens dag, men allerede i dag skal vi få noen smakebiter fra deres funn så langt. Undersøkelsen er begrenset i omfang, og vi kan ikke alene gi et helhetlig bilde av helsefrivillighetens innsats og beredskap, så vi har derfor utfordret regjeringen til å ta ballen videre. Det trenger vi for å kunne møte utfordringene og kommende kriser fremover. Så velkommen til vårt seminar om helsefrivillighetens samfunnsbidrag. Hei, jeg heter Carl-Henrik Sivesin. Jeg forsker på Institutt for samfunnsforskning, og jeg skulle vært i Arendal, men jeg har blitt litt syk, så jeg må lage et opptak. Jeg skal presentere dette materialet om helsefrivillighetens bidrag og endringer under koronapandemien, som er basert på arbeid som jeg har gjort sammen med Daniel Arnesen og Audun Fladmo og Vibeke Wein Hansen, som alle er forskere på Institutt for samfunnsforskning. Temaet er helsefrivillighetens bidrag og endringer under koronapandemien. Første spørsmål er hvilke oppgaver bidro helsefrivilligheten med sammenlignet med andre organisasjonskategorier,
Og det andre spørsmålet hvordan helsefrivilligheten har blitt endret når det gjelder medlemmer, frivillige og aktive. Og helsefrivilligheten har den defineres som organisasjoner innen helse, pleie, redningsarbeid, sosiale tjenester og organisasjoner for syke og funksjonshemmede, eller personer med nedsatt funksjonsevne, som altså som rettighets- og støttearbeid. Tallene er basert på undersøkelser som ble gjennomført under pandemien. Når det gjelder organisasjonsundersøkelser, så var det første materialet i 2020, og det andre ble samlet inn i våren 2022, men flere av spørsmålene handler om de siste 12 måneder, slik at de handler i stor grad om 2021. Det andre materialet er fra befolkningsundersøkelser, representativt utvalg i Norge, som ble gjennomført i 2019, altså før pandemien, og som ble da gjentatt i 2022, altså et godt stykke ut i pandemien på våren. Hvis vi ser på koronarelaterte aktiviteter, så ser vi at vi har helseorganisasjoner til venstre og andre organisasjoner til høyre. Og helseorganisasjoner har på mange områder bidratt litt mer enn andre organisasjoner. Ikke så stor forskjell når det gjelder råd og informasjon. Alle organisasjoner gir informasjon om smitteverntiltak, for eksempel. Men helseorganisasjonene har i større grad gitt informasjon og råd til andre enn medlemmer. Særlig i begynnelsen av pandemien. Der de også, det var organisasjoner som var med å bemanne informasjonstelefoner og sånt på, når det offentlige ikke hadde kapasitet. Videre så er det stor forskjell når det gjelder hjelp til risikogrupper, hjelp til folk i isolasjon og andre grupper, og rekruttere frivillige til hjelpeinnsats. Der ligger helsefrivilligheten langt foran. De har også drevet en del med aktiviteter for barn og unge. Og foreldre, særlig mot slutten av pandemien. Mens for andre typer aktiviteter så er det kanskje en nedgang hvor det mest intense skjedde i begynnelsen av pandemien. Dette med når vi ser på disse aktivitetene, så blir det litt utvannet, fordi helsefrivilligheten omfatter organisasjoner som er kjerneorganisasjoner, men også organisasjoner som har mange andre aktiviteter. Men vi har gjort noen case-surveyer i noen av kjerneorganisasjonene, og det viser at vaksinering, altså høsten 2021, vinteren 2022, da var vaksinering en aktivitet hvor flest frivillige gjorde koronarelatert innsats i Norske Kvinners Sanitetsforening, så var det 71%. I Røde Kors var det 41%, men der var det også bredden i aktivitet større, med transport, testing, smittevernutstyr, informasjon osv. Og i Norsk Folkehjelp var det ca. 50% som de frivillige som bidro med støtte ved vaksinestasjoner. Slik at det er et omfattende felt. Men hvis vi ser spesifikt på aktiviteter for ulike grupper, da, der skiller helsefrivilligheten seg veldig klart. Hvor hele 41% av organisasjonen hadde gjort noe for funksjonsnedsatte eller kronisk syke. 37% barn og unge, eldre 29%, andre grupper 17% og utsatte grupper 14%. Og det er da i 2021 hvor da vi kan se at denne andelen av organisasjoner som hadde aktivitet for ulike grupper som kanskje ble isolerte eller fikk andre utfordringer igjen, i løpet av pandemien. Og det er et eksempel på at helsefrivilligheten i større grad enn andre organisasjoner har oppdaget og satt slike gruppers behov på dagsordenen. Når det gjelder innvandrere og flyktninger og asylsøkere, så er det mindre tall, men også mindre forskjeller mellom
helseorganisasjoner og andre. Når det gjelder kontakt med offentlige myndigheter, så det også helseorganisasjoner vært aktive i løpet av pandemien, og i litt større grad enn andre organisasjoner, med mediedebatter, kontakt med regjeringen, kontakt med Stortinget og kontakt med statsforvaltningen, og holde kontakt med lokal og regional forvaltning. Vi har også sett spørsmål om samarbeid med ulike andre organer, og der helsefrivilligheten litt mer aktiv når det gjelder helsemyndigheter enn andre organisasjoner som forventet. Så dette kan tyde på at helseorganisasjonen er en spiller en sånn sivilsamfunnsrolle som bindeledd mot det offentlige under pandemien. Når det gjelder andel av befolkningen som har utført frivillig arbeid, så ser vi at det er 8% i 2019 som var frivillige i løpet av de siste 12 måneder, og 10% av befolkningen var det medlem i siste år. Og det er en liten nedgang. Når det gjelder alle andre organisasjoner, så er det rundt 50% som var frivillige, og 56% var medlem, og der er det en tilsvarende nedgang. Vi kan si jevnt over, så har organisasjonene gått tilbake når det gjelder omfang på aktivitet, og det har gått ut over rekruttering av frivillige, og rekruttere nye medlemmer når kanskje noen sier opp medlemskapet. Når det gjelder mer direkte koronarelatert arbeid, så er det to områder som har frivillig arbeid som skiller seg ut. Det ene er tidsavgrenset frivillighet. Altså, av de som har gjort frivillig arbeid, så får man spørsmål om hvor har noen av oppgavene vært knyttet til koronapandemien, tidsavgrenset arbeid, for eksempel på testestasjon eller vaksinestasjon, og så videre. Og der er det 29% av helsefrivillige har deltatt med mer enn halvparten, eller mindre enn halvparten, eller omtrent halvparten. Og det er da et mye høyere andel enn i andre organisasjoner. Og det er tilsvarende forskjell når det gjelder digital frivillighet, hvor da mye kan gjøres på nettet som ikke kan gjøres med grunn av smitteverntiltak, slik at digital frivillighet har blitt spesielt viktig, og der har det 14% av de som var frivillige innenfor helsefrivilligheten, de hadde bidratt med dette, mens det var 8% hos andre frivillige organisasjoner. Så alt i alt så kan man si at det har vært en nedgang i medlemskap, frivillig arbeid og aktive, og det er på tross av viktige oppgaver har helsefrivilligheten opplevd nedgang fra 2019 til 2022, egentlig for alle befolkningsgrupper når vi ser sammenlignet kjønn, alder, utdanningsnivå. Størst nedgang finner vi imidlertid blant når det gjelder frivillig arbeid, og ikke så stor forskjell når det gjelder medlemskap, men også for kvinner, unge under 30 år og eldre over 60 år. Der er det jo da noen utfordringer for å rekruttere nye når organisasjonen skal tilbake til mer normal organisasjonsaktivitet igjen. 31% av aktive i helsefrivilligheten sier at de har redusert sin aktivitet sammenlignet med før koronaen. Så her er det, og det er tilsvarende i andre organisasjoner, og det er en generell utfordring. Og slike nedganger som vi ser, det svekker organisasjonene, fordi medlemskontingent er viktig for økonomien. Mange organisasjoner har reduserte driftskostnader under pandemien. Frivillige er viktig for arbeidskapasitet. Så selv om helsefrivilligheten har bidratt inn mot spesifikke aktiviteter, har kanskje frivillige inn i det mer generelle aktiviteten gått ned. Og aktive som deltar på arrangementer og så videre, de er viktige for rekkevidden arbeid, og hvilken grad man når ut til interesserte, og som også formidler kunnskap og informasjon til andre.
Så, men alt i alt så viser dette bildet at helsefrivilligheten bidrar med beredskap i en vid forstand. Altså, i en krisesituasjon så forventer man eller håper man at frivillige organisasjoner kan være med å mobilisere frivillige, og de kan spille en samfunnsrolle ved å være bindeledd til myndighetene. Og helsefrivilligheten viser at datamaterialet bidrar på begge disse områdene, og det er en viktig form for beredskap. Altså ikke en slik beredskap som blålysetatene driver med, men med sosial omsorg, med menneskelig kontakt, med assistanse og med aktiviteter for de som ellers kan bli isolerte. Men organisasjonen er også viktig ved at de oppdager behov, setter i gang prosjekter og aktiviteter og kommuniserer og samarbeider med myndighetene basert på sin spesifikke og lokale kunnskap, slik at hjelpeinnsats eller informasjon om smitteverntiltak og vaksiner kan nå ut til der det er størst behov, for eksempel. Men vi ser at aktivitetsnivået har vært spesifikt mot koronapandemien, men ikke generelt høyt. Og det må ses som i sammenheng med at Norge har kommet gjennom pandemien med lettere enn nesten alle andre land, slik at det har vært i stor del av landet har det vært lange perioder med relativt lite tiltak. Selv om vi ser da at helsefrivilligheten har mobilisert, så er det grunn til å tro at hadde krisen vært større, så hadde den også kunnet mobilisere enda mer. Og det viser til at dette er et beredskapspotensial i en ny forstand som helsefrivilligheten representerer. Takk. Det er jo alltid litt statisk å se en presentasjon på video, men det var i alle fall noen ganske viktige poenger i denne videoen, så vi skal komme tilbake igjen til senere programmet. Men nå skal vi høre fra noen av de organisasjonene som dette faktisk gjelder, og da vil jeg aller først ønske Lilian Elvestan, generalsekretær i FFO, velkommen til scenen. Du kan ta en av mikrofonene der borte. Pass på ikke snubler her. Takk. God morgen. Som sagt, Lilian Elvestad, jeg generalsekretær i Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon, og vi en paraplyorganisasjon for organisasjoner som på mange sett og vis dekker, eller de dekker jo veldig mye av dette, helsefrivilligheten, altså pasient- og brukerorganisasjoner. Og jeg må jo si at vi i Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon kjenner oss veldig godt igjen i den presentasjonen som Institutt for samfunnsforskning gir her. Jeg tror veldig mye av det som reflekteres der var også det ting som vi har opplevd. Det er ingen tvil om at vi i Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon var veldig glade og takknemlige for det engasjementet og de initiativene som pasient- og brukerorganisasjoner som var medlemmer hos oss så tidlig tok i pandemien. De så veldig tidlig at de hadde en veldig, veldig viktig rolle å fylle overfor sine medlemmer. De hadde tidlig kontakt med dem, og de fanget veldig fort opp hvilke utfordringer som kom. Og de bidro med råd, veiledning og støtte i en tidlig fase som ble vist her. Det er jo klart at vi representerer jo også ganske mange av de gruppene som var eller fryktet at de var en del av risikogruppene. Og så var det ganske uklart egentlig hvor, vi visste jo veldig lite, hvem er risikogrupper, bør jeg være engstelig? Og sånn sett så bidro veldig mange organisasjoner med å trygge egne medlemmer, eller egne grupper som de sånn sett representerte. Så de fungerte som et veldig, veldig viktig bindeledd til sine egne medlemmer, men ikke minst så var de også en utrolig viktig del av bindeleddet som var fra den enkelte personen der ute, gjennom organisasjonene og tilbake til myndighetene. Jeg skal komme litt tilbake til, selv om det tok litt tid, i hvert fall i en relativt perspektiv. Så var det også en viktig bit som jeg skal si litt mer om.
Og så det jo da heldigvis takket være det initiativet som Stiftelsen Dam tok på egen kjøl, det arbeidet vi i fellesskap gjorde for å tenne gnisten hos politikerne sånn at vi fikk midler fra HOD, så økte dette engasjementet mer. Organisasjonene klarte å omstille seg, og de klarte å tilby aktiviteter for egne medlemmer, noe vi så i flere prosjekter hos oss. For det jo sånn at covid, den pandemien, og det har dere hørt mange ganger, covid-pandemien, den rammet oss alle. Men det ingen tvil om at det var noen som ble rammet mye hardere enn andre. Barn og unge, de har fått betalt en veldig høy pris. Og det samme gjelder personer som på grunn av sykdom, alder eller funksjonsnedsettelser, enten var i risikogruppen, eller i forhold til sykdom og død, eller de som var veldig avhengige av hjelp og bistand fra andre. Og konsekvensen for veldig mange var isolasjon, ensomhet, forverring av sykdom, økte smerter, og ikke minst måtte mange pårørende over natten overta store pleie- og omsorgsoppgaver. Og det klart dette sto veldig mange veldig alene i. Så har da denne pandemien vist oss at pasient- og brukerorganisasjonen har en utrolig viktig rolle i beredskapssammenheng. For det et faktum at når vi banket på dørene til myndighetene for å si at her vi, så ble vi egentlig første gang ganske avvist. Så vi måtte sende to brev med kopi til ganske mange før det var noen som begynte å fange opp at her har vi faktisk en rolle å spille. Det var vår erfaring. For vi kunne bidra med en direkte kontakt med egne medlemmer, som helt avgjørende når myndighetene skal nå ut i befolkningen, og denne kontakten viktig for den enkelte selvfølgelig, men vi spilte en viktig rolle i forhold til å gi myndighetene innsikt og tilbakemelding for hvordan tiltakene traff, hvilke tiltak som måtte justeres, og hva som trengtes å etableres. Og vi i Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon var i kontinuerlig kontakt med myndigheter for å gi innspill. Jeg tror vi hadde møter hver 14. dag i hvert fall, mens det stod på. Og det hadde vi ikke klart, hadde vi ikke hatt den kontakten med våre egne medlemmer og organisasjoner, og den kontakten de og aktivitetene de gjorde. Så det jo klart at disse prosjektene som ble etablert gjennom helsefrivilligheten og Stiftelsen Dam var utrolig viktige. Det var flere typer prosjekter, og det, vi kunne liste opp mange, veldig mange. De hadde da tett kontakt med egne medlemmer, hjelpetelefoner er nevnt, kartlegging og undersøkelser som kunne belyse situasjonen som det var. De ga råd og veiledning, som også var nevnt. Ikke minst så bidro de med trening og forebygging, og vi hadde et eksempel med Foreningen for muskelsyke. De og veldig mange organisasjoner stilte seg om til en digital virkelighet. De etablerte og filmet treningsopplegg som de kunne gjennomføre i fellesskap. Veldig viktig for både bevare helse, men ikke minst redusere smerte. Og som man kunne gjøre sammen digitalt, eller ta med seg hjem. Så var det jo veldig mange som ble isolert. Det å få digital trening til å være sammen digitalt. Vi i FFO fikk midler gjennom prosjekter til å gi teamsoppfølging for dummies, eller teamsopplæring for dummies, altså helt basic, hvordan kommer du deg på Teams, hvordan kan du få dette på? Veldig viktig, de var stappfulle kurs for å få dette på plass. Og dermed så kunne man delta i digitale aktiviteter, og man fikk kanskje en hjelp til å ikke være så ensom, man fikk støtte og kontakt. Og så var det jo veldig mange som var utsatt for smittevernstiltak i helsetjenesten. Foreningen for hjertesyke barn, mange har barn i en veldig kritisk fase, og de ble stengt veldig isolert. De fikk ikke begrensa i hvilken grad de faktisk kunne besøke barna dem. Og de startet, fikk gjennom dem prosjekter til å gjennom forskning kunne se på hvordan kan man se på besøksrestriksjoner, hvordan kan man tilpasse de sånn at dette ikke blir så dramatisk for de foreldrene og til barna som i en kritisk situasjon.
Som sagt, vi var I løpende kontakt med myndigheter, og vi hadde ikke klart å gjøre det uten den aktive rollen medlemsorganisasjonene selv tok under pandemien, og den muligheten de fikk gjennom midler til å gjøre det. Helsefrivilligheten var ikke en del av de nasjonale beredskapsplanene. Som sagt, vi måtte banke på døren både en og to ganger. Og jeg tror heller ikke vi det per nå. Selv om vi har gjentatte ganger sagt at nå må dere legge dette inn I et system. Og spørsmålet jo nå om det vil bli gjort dette framover. Jeg håper, og jeg forventer egentlig ut fra de erfaringene, og ikke minst den dokumentasjonen som Institutt for samfunnsforskning her legger fram, at det vil bidra til å dokumentere behovet, og at den fortsatt, at da dette blir etablert som en del av den totale beredskapsplaner for kommende kriser. Takk for meg. Som obligatoriske, så må du få litt merch, så vær så god. Og tusen takk for innlegget. Vi skal gå videre på programmet. Maj-Britt Buhaug, du kommer fra Sanitetskvinne. Vær så god. Tusen takk, og tusen takk for invitasjon. Som du sa, jeg kommer fra Norske Kvinners Sanitetsforening. Norges største kvinneorganisasjon med 600 lokalforeninger over hele landet og 43 000 medlemmer. Og så jeg veldig glad for at vi ikke kjenner oss helt igjen I det forskningsresultatet som ble presentert. Selv om veldig mye var kjent, så vi faktisk en av de organisasjonene som har greid å rekruttere flere medlemmer under pandemien. Det vi veldig, veldig takknemlige for, og jeg skal fortelle litt om hvorfor vi tror vi har greid det. Men aller først så jeg bedt om å fortelle litt om hva vi har bidratt med under pandemien, og det et bredt spekter av oppgaver. Men jeg skal konsentrere meg om det som jeg kanskje spisser mest mot den frivillige helseberedskapen, som tema her I dag. Og vi var allerede veldig mange som var klart å mobilisere fra 12. mars 2020. Vi I den heldige situasjonen at vi har 150 omsorgsberedskapsgrupper rundt omkring I hele landet. De omsorgsberedskapsgruppene består av frivillige som da har gjort avtale, forpliktende avtale med sine kommuner. Så du kan si at vi var lett mobiliserbar. Jeg sier ikke at det skjedde overalt, men det skjedde ganske mange plasser. Så allerede fra mars 2020 så var vi klare til å bistå kommunene og avlaste helsepersonell med bistand til koronatesting, blant annet. Vi har også bistått helsedirektoratet, og det føles kanskje veldig lenge tilbake, men I mars eller våren 2020 så var det veldig stor usikkerhet. Det var mye informasjon, det var vanskelig å få oversikt. Helsedirektoratet hadde kjempepågang på sin koronalinje, så ganske raskt, søndag 15. mars, så etablerte vi oppdrag fra helsedirektoratet, frivillighetens koronalinje, der vi besvarte veldig mange tusen telefoner fra bekymret innbyggere. Og vi hadde kø av frivillige som hadde lyst til å stille opp, så det var en gavepakke. Vi har distribuert mat og medisin, og det var spesielt viktig I starten, da mange var I karantene eller isolasjon, enten tvungen karantene eller isolasjon, eller fordi at den rett og slett var usikker. Det var en vanskelig tid, det var ikke noen vaksiner på plass, så mange valgte selv å begrense all sosial kontakt. Vi har også bidratt med å spre informasjon, både understøtte myndighetenes råd og anbefaling, men vi har også oversatt en del råd og anbefalinger fra myndigheter og lært opp frivillige som har gått ut, spesielt blant innvandrerbefolkningen, og kommunisert viktige smittevernråd og anbefalinger. Det vi kanskje har gjort aller mest av, og I hvert fall aller flest timer, over 200 000 frivilligtimer har vi lagt ned med bistand til koronavaksinering. Og vi skriver ikke timer med gaffel, det må jeg bare si, så 200 000 det et veldig beskjent anslag. Og det tror jeg litt av årsaken til at vi har greid å rekruttere frivillige under pandemien, fordi vi har vært synlige I en periode der det har vært vanskelig å treffes. Vi har hatt begrensninger på sosial kontakt, så har det her vært en mulighet for mange å være til nytte, bidra med samfunnsnyttig arbeid,
og likevel träffa folk, vara social I trygga rammer. Så vi har haft vi har bistått kommunhälsotjänsten och vaccinekoordinatorer över hela landet. Och Hans Christian du nämnde här att vi har varit igenom en pandemi. Vi är inte helt färdiga. Nu har vi frivilliga som bistår I kommunerna med fjärde vaccindosen och det gör vi med glädje. Och det upplever vi våra frivilliga ser att det upplevs väldigt väldigt meningsfullt. Så det är nog en av orsakerna till att vi har grejt att rekrytera flera frivilliga under pandemin. Men så ska vi också behålla dem och det jobbar vi med nu. Och vi har någon läringspunkt som jag nämnde så har vi haft gott samarbete med många kommuner. Likväl så har det följt nog vi att det var lite för tillfälligt. Den del kommuner som inte har gjort sig nog känt med frivilligheten, inte har kartlagt vad är det de kan bidra med här hos oss. Vem kan vi spela på? Vilka uppgifter kan de olika organisationerna och frivilliga bidra med? Så att det är ett oförlöst potential, det är jag helt säker på. Och det är I fredstid som nu att man må bli känd med varandra och evaluera och finna ut hur vi är bättre till nästa kris. Vi har rätt och slett lagat oss smörbrödlista som vi har delt ut en del kommuner och sagt att vet du det här är uppgifter vi kan bidra med. Är det här samsvar med deras behov? Är det något av det här de har behov för så kan vi ställa upp. I starten så tänkte vi nog lite omvänt. Vi tänkte att vi har en samarbetsavtal med vår kommune. Vi väntar och ser vad de har behov för. Så skjønte jeg at nei, kanskje vi skal være på tilbudssiden. For en del kommuner var ikke helt sikre på hva behovet var. Det var veldig krevende tider, vanskelig å få oversikt, og det var hyppige endringer. Så vi opplevde mange kommuner som var veldig takknemlige og sa at for oss var det her veldig nyttig. Vi hadde ikke tenkt at vi kunne bruke dere til det her. Og det her nå et råd fra koronakommisjons del 2. Der står det ganske tydelig at vi oppfordrer kommunene til å inngå forpliktende samarbeidsavtaler med frivillige organisasjoner, blant annet Norske Kvinners Sanitetsforening. For det tror vi viktig, det å bli kjent med hverandre, avklare roller og oppgaver I fredstid. Da vi bedre rigget, og da vi mer robust når krisen rammer. Så kommunene må gjøre seg kjent med den lokale frivilligheten. Og det vi vet når det krise, at mange har lyst til å bidra. Mange har lyst til å hjelpe til. Det så vi under leirskredet I Gjerdrum. Gjerdrum kommune fikk ganske stor pågang av frivillige som har lyst til å gi penger eller kleder eller lyst til å bidra med de ekstra hendene. Vi så det under, vi har sett det under pandemien, og vi så det da flyktningene kom fra Ukraina, at mange har lyst til å hjelpe til. Og da tenker vi at det veldig fint for en kommune å ha frivillige organisasjoner og sluse den her uorganiserte frivilligheten til. For da har vi et apparat både for å ta imot og håndtere og lære opp og kvalitetssikre. Så der har vi gjort en viktig jobb til nå, og det ønsker vi å fortsette med. Men frivillig arbeid gratis. Vi får ikke lønn for de frivillige teamene vi eller ditt frivillige team man vil legge ned. Men det klart at det å rekruttere frivillige, ta imot frivillige, gi dem opplæring, gjør dem trygge I sin rolle, noe som enkelt som utstyr. Og vi, våre beredskapsfrivillige, ikke veldig utstyrskrevende. Det beredskapsvester og ID-kort. Det I grunn av det handler om. Men vi får 0 kroner I året fra offentlige myndigheter til vår frivillige helseberedskap. Så vi veldig takknemlige for de midlene vi har fått fra stiftelsen DAM, men vi kan ikke bygge den frivillige helseberedskapen på kortvarige prosjekt og kortsiktige ordninger. Det ikke sånn vi bygger robusthet I fremtidens helseberedskap. Så det håper vi skal snakke mer om fremover. Så ta vare på frivilligheten I gode tider, så har vi dem når de akutte behovene oppstår. Det var våre anbefalinger. Takk. Ja, tusen takk for gode og tydelige råd. En liten bag til deg også. For selv om det tall og statistikk nyttig, så gir den en helt egen innsikt, synes jeg, å høre konkrete eksempler på frivillig arbeid direkte fra
organisasjonene. Så igjen, tusen takk til Lilian og Mai-Britt. Så skal vi ha et sceneskifte her. Egentlig så skulle det være to politikere. Har han kommet? Og fantastisk. Nå ble jeg glad. Så da vil jeg si først velkommen til statssekretær I helse- og omsorgsdepartementet, Carl Christian Bekeng fra Arbeiderpartiet. Og stortingsrepresentant og medlem av helse- og omsorgskomiteen, Erlend Svarstad Bø fra Høyre. Det første jeg lurer på, har dere noen innledende kommentarer til de funnene som vi har sett I presentasjonen tidligere I dag? Og det noe som overrasker dere? Jeg gir ordet først til Carl Christian, vær så god. Tusen takk, det kjempegøy å være her til et tema som, som jeg tror det helt riktig at pandemien åpnet opp øynene for folk. Også I det offentlige helse-Norge, den verdien som ligger I helsefrivilligheten. Jeg kommer jo fra et parti som har opplevd det tidligere også. Da jeg leste Notakers bok om 22. juli, så var det en ting som slo meg, hvordan det at det finnes en frivillig struktur og kanalisere engasjement og medfølelse gjennom, gjør også at den blir mye mer effektiv og treffer der den skal gjøre. Og det tror jeg også erfaringen fra pandemien viser. Altså, det jo systematikken I at jo noe handler om oppgaver som skal utføres, vaksinering, informasjon og rådgivning, men også det som, som Tredsforeningen trakk frem på slutten her, altså den grunnberedskapen som ligger I å ha strukturer som du kan kanalisere store mengder ressurser gjennom, Det tror jeg blir utrolig viktig fremover. Vi jobber jo med en helseberedskapsmelding, og det jo ingen overraskelse, vil jeg tro for dere, at frivilligheten kommer til å ha en viktig rolle der. Fordi det nettopp det å kunne mobilisere det engasjementet som blusser opp I forbindelse med den typen hendelser inn I noe som nyttig og som treffer, som vi må gjøre enda bedre fremover. Og så vil jeg til slutt takke Stiftelsen DAM, for det initiativet som man tok. Det var under forrige regjering, men vi støttet det og har også fulgt opp da vi måtte håndtere den siste bølgen I pandemien. Den måten å på en måte raskt kunne sørge for at man I hvert fall får I gang der hvor det initiativer uten at det blir alt for byråkratisk og tungrodd, det tror jeg også vi skal lære av fremover. Tusen takk for det. Jeg tror det ligger mye forventninger I denne helseberedskapsmeldingen, så den ser vi frem til å se. Erlend, har du noen tanker om det vi så? Ja, først vil jeg bare takke helsefrivilligheten for den jobben som gjort under pandemien. Jeg var jobbet selv I helse- og omsorgsdepartementet som politisk rådgiver og statssekretær under pandemien, og så også hvor viktig helsefrivilligheten var I pandemien. Og det klart at det som skjedde også under pandemien var jo at når veldig mange offentlige tilbud og kommunale tilbud måtte stenge ned på grunn av smittevern og sånne ting, så var det frivilligheten som stilte opp og fulgte veldig mye av de tilbudene som ble stengt. Jeg har selv engasjert meg veldig mye I gatemagasinet virkelig, I Tromsø, I min hjemby. Og der så vi blant annet at veldig mange av tilbudene til rusavhengige ble stengt ned. Men de som ikke stengte ned, og som var åpen alle dagene I pandemien, det var faktisk den frivillige biten av det her. Så helsefrivilligheten kjempeviktig. Og så når jeg ser på en måte på undersøkelsen som vi har blitt bedt om å kommentere litt, så jeg litt sånn overrasket over, altså en ting jo den kontakten som helsefrivilligheten har med storting og regjering, men veldig mye av frivilligheten skjer jo ute I kommunene, og KS hadde jo en undersøkelse I fjor som viste blant annet at veldig mange kommuner har et godt samarbeid med frivilligheten, men det kun 20% av kommunene som har en bevisst frivillighetspolitikk. Og det bekrefter jo også på en måte undersøkelsen her når det handler om hva kontakt det har vært mellom lokale og regionale myndigheter, der veldig mye av frivilligheten skjer oppimot helsefrivilligheten. Så det en sånn ting som jeg la veldig merke til, og som vi nødt til å bidra til fremover, å sørge for at flere kommuner selvfølgelig fortsetter en god relasjon til helsefrivilligheten, men at flere også har et mer bevisst, altså egen frivillighetspolitikk I sine kommuner. Det var også noe som Mai-Britt snakket om. Det noe
stortingspolitikerne og for den saks skyld regjeringen kan gjøre overfor kommunene for at dette skal skje? Kan dere pushe på det mer enn dere gjør i dag? Det kan man absolutt gjøre, og det nettopp, det jo også i samarbeid med kulturministeren, så kan man sørge for at kommunene også merker forventningen om at man trenger frivillighetspolitikker utformet, og jeg tror poenget til Bø er godt da, og det matcher også det som ble tatt fra begge de to tidligere talerne, at det kan ikke være en sånn beredskapspolitikk som bare forutsetter at det finnes en frivillighet som vi kan bruke en gang. Altså vi snakker om en grunnberedskap egentlig, som ligger i at disse organisasjonene, som også er en sterk psykosocial støtte og et fellesskap for veldig mange grupper, så er det innenfor helsefrivilligheten. Som i tidene fremover også, når det er press på offentlige tjenester, gjør oppgaver som bare like personer kan gjøre. Og der tror jeg vi absolutt har en vei å gå fremover, men i disse sakene så må vi da også snakke faktisk om en frivillighetspolitikk også. Det er ikke bare beredskap. Har du noen forslag, Erlend? Nei, jeg tenker jo litt sånn at det vi må unngå er jo på en måte at en del kommuner, jeg har vært kommunepolitiker i 6 år, og det er klart at vi må unngå på en måte det at kommunene tenker at frivilligheten skal erstatte kommunale oppgaver, for det skal ikke gjøre, virkelig ikke. Og så har vi jo i 2015 så inngikk jo vår regjering, vi får jo litt sånn kjeft for 8 år, vi satt igjen, vi gjorde noe bra da, og en av de tingene var en nasjonal strategi for frivillig arbeid i helse- og omsorgssektoren. Den ble jo inngått i 2015, og jeg tenker at den må vi fortsette å oppdatere. Den gikk ut i 2020 og sørger for at vi også har en tydelig strategi nasjonalt for hva vi vil med helsefrivilligheten inn i både helse- og omsorgstjenesten. Så vi kommer til å trenge mye fremover. Vi har en eldrebølge som allerede er. Vi har et mer komplekst sykdomsbilde innenfor helse- og omsorgssektoren, og da trenger vi også mer frivillighet til å hjelpe til det. Så oppdatere den type strategi. Og så er jo en ting som jeg er litt sånn opptatt av også, er jo at du får ofte den frivilligheten der tilskuddene er. Og jeg mener jo at en av de områdene der det er litt utfordring med det, er innenfor helse- og omsorgssektoren. Så jeg har jo tatt ordet blant annet for at vi må gjennomgå en del av tilskuddsordningene for å se på hvordan vi kan vri og noen av dem over til den sektoren der vi kommer til å trenge mer frivillighet fremover, og det er innenfor helse- og omsorgstjenesten. Så det er en sånn konkret ting som jeg mener at vi også er nødt til å gjøre nasjonalt. Ja, vil du svare på det, og kanskje også svare kort på om dere planlegger en sånn ny nasjonal strategi? Hva, Christian? Jeg skal ikke svare på vegne av Kulturdepartementet, men jeg vet at det er diskusjoner også om hvordan man skal kunne videreføre det frivillighetspolitikk, altså politiske arbeidet som ble gjort under forrige regjering. Det kom jo en melding som er relativt nylig, som det også var bred enighet om på Stortinget, som man også må følge opp. Når det gjelder det siste poenget til Svarda Bø, så tror jeg det er helt riktig å se på tilskuddsordningene, og det er en helseberedskapsmelding er jo en god anledning til å signalisere noen dreininger og noen endringer i hvordan vi finansiere frivillighet, og i forlengelse av det så er det klart at det ligger også mye beredskap i organisasjon, altså det å lære opp folk i hvordan man gjennomfører møter, hvordan man organiserer seg, organiserer aktivitet, er også en læring som er ekstremt nyttig for et samfunn at vi har noen som gjør, og det må også kunne premieres. Altså det er, som flere av innlederne sa, det er ikke noe som kommer av seg selv, og man må ha folk til å gjøre det. Så det er klart, det skal man ikke, det må vi når vi gjennomgår også sørge for at det er en del av det, for det er en del av beredskapen. Siste poeng for deg, Arne. Ja, bare kort, altså, den nasjonale strategien ligger jo ikke under Kulturdepartementet, den ligger jo i Helse- og omsorgsdepartementet, for det var jo en avtale som ble gjort mellom HOD og KS, og den tenker jeg at regjeringen kan egentlig bare sette i gang med. Og det er klart at nå har jo vi fått 2 rapporter fra koronakommisjonen, nå kommer det en tredje, så skal vi gjøre den siste biten av det, og så skal jo regjeringen da i gang med en stortingsmelding som også Bekeng er inne på, og der mener jeg også et veldig godt grunnlag for å si noe om frivilligheten i beredskap. Men den nasjonale strategien, den kan man sette i gang med, for den har gått ut for 2 år siden. Den ligger under Helse- og omsorgsdepartementet. Da får vi følge med og se hva som skjer med den. Vi har jo sett i denne krisen også, det er presentasjonen at en sånn pandemien sliter selvfølgelig på organisasjonene. Er det noe dere som politikere kan gjøre for å hjelpe organisasjonene for å hente seg inn igjen? Jeg begynner med Erlending. Ja, jeg har vært inne på det litt allerede, både det å se på innretning av en del tilskuddsordninger, både å se på en oppdatert nasjonal strategi for frivillig arbeid i helse- og omsorgstjenesten. Og så tror jeg også det er viktig at den også har en
tydelig politikk rundt om I kommunene at vi flinke. Altså det jo, selv om det mange byråkrater I kommunene, så jo det først og fremst politikerne som gjør beslutninger. Veldig mange av våre politikere jo også lokale politikere følger opp og den veien. Så det mange grep vi kan ta. Og så har jeg vært litt sånn opptatt av at den også har en litt sånn mer nasjonal koordinerende rolle. For at når jeg var inne på her I stad, at den opplevde liksom at helsefrivilligheten var glemt den første uken I løpet av pandemien, så det ikke det helt riktig. Vi var veldig oppmerksom på det, men jeg tror akkurat I de ukene der, så var det litt andre ting som stod I fremme, fordi at det var det skulle stenge ned et samfunn hadde et virus, de ikke visste konsekvensene av men det har jo også koronakommisjonen også vært litt inne på, det som går på en litt sånn nasjonal koordinerende rolle for det frivillige arbeidet, så det mange ting vi kan følge opp. Og så bare sånn siste poeng bare, altså, det vi må huske på også jo at pandemien jo ikke over. Vi skal jo også leve med mange av konsekvensene etter pandemien. Det vi ser nå jo blant annet økende ensomhet blant unge. Det kom en studentundersøkelse I går som viser at 4 av 10 studenter opplever ensomhet. Mye av det forsterket gjennom pandemien. Vi ser at 4 av 10 eldre over 80 år føler på ensomhet. Så det klart at vi må ikke tenke det at pandemien nå over, men det kommer også konsekvensene av pandemien etterpå, og der blir det også frivilligheten viktig I det arbeidet. Vi ser faktisk at de organisasjoner som vi snakker om her har veldig mye oppgaver å følge med opp. Mange av de mest sårbare gruppene, de som kommer til å være stengt inne litt lenger enn de fleste av oss. Men du tegnet deg, Karl-Christian. Ja, jeg tror vi må tenke på det når vi da også utformer altså økonomiske virkemidler og støtteordninger fremover også. Altså på SHoT-undersøkelsen har disse tallene på studenters psykiske helse utviklet seg, og det kom en støtteordning på plass, men den går veldig mye til tjenester. Den går veldig mye til, altså ikke nødvendigvis da å bygge opp den for eksempel studentfrivilligheten, som også en veldig viktig del av det psykosociale beredskapen eller grunnmuren på et universitet eller en høyskole. Så det å kunne ha det I bakhodet, og så tror jeg vi må lære at det kom for sent inn, altså at frivilligheten også helt tidlig I den typen faser en veldig god formidler av direkte bakkeinformasjon som man trenger for beslutningstakere, men det må inn I et system både kommunalt og nasjonalt, og det klart en sånn helseberedskapsmelding bør også følges opp av noen punkter som både gjør at kommuner og nasjonale myndigheter forpliktet til å samarbeide. Tusen takk for det. Jeg har et litt mer generelt spørsmål til dere. Vi ser jo at den hjelpen som beskrevet I presentasjonen til Karl-Christian, det mye som annerledes enn det de klassiske blålysetatene stiller opp med. Så her har vi ting som omsorg, sosial kontakt og fritidsaktiviteter. Kort spørsmål til dere begge. Jeg begynner med Erlend. Dette noe som blir oversett når vi vanligvis snakker om beredskap? Altså oversett, hva du tenker på? Ja, man skal lage planer og man skal lage politiske strategier. Overser vi liksom den liksom myke hjelpen når vi skal tenke beredskap? Det jo klart, det jo ofte når vi snakker om beredskap, så det kanskje ofte det litt sånn harde tingene som du inne på med blå lyssitat og sånne ting. Og det jo klart at den myke delen som du brukte som ord, jo, tror jeg også kan det, til å få en større plass I det beredskapsarbeidet. Og det jo også ikke bare på en måte når situasjonen inntreffer, men også I den forebyggende biten, så tror jeg også det viktig å hente inn mer av det. Karl-Christian? Ja, det tror jeg du helt rett I, for det er jo, Norge også et land delvis bygd på frivillighet, og frivillige organisasjoners innsats jo en fast del av veldig mye av blålysetatenes arbeid også, ikke sant? Hvordan vi gjør hjelpearbeid, hvordan vi gjør redning og søk, altså det en del sånne ting hvor det gode gamle strukturer, men på disse områdene hvor uforutsette hendelser gir store informasjonsbehov, kjempeengasjement I befolkningen, folk har lyst til å prøve å gjøre noe, men de vet ikke hvor de skal gå. Det å løse opp der og sørge for at de frivillige organisasjonene kan kanalisere den typen engasjement, der har vi en vei igjen å gå. Tusen takk for det. Vi håper I hvert fall å se det, og igjen så har vi en del forventninger til denne stortingsmeldingen som skal handle om beredskap, og håper å se noe av det der. Koronakommisjonen, som jeg nevnt tidligere I dag, den påpeker at samarbeidet mellom frivillige organisasjoner og helsevesenet bør videreutvikles. De bruker det begrepet. Og de mener også at alt beredskapsarbeid må involvere frivillig sektor. Vi har allerede nevnt stortingsmeldingen, men har dere noen andre forslag til hvordan vi kan bedre samarbeidet mellom de frivillige organisasjoner og helsevesenet? Karl-Christian først. Ja, altså den strategien som Svarlav peker til, altså noen av de mer konkrete punktene der, da handler om å gå opp noen grenseoppdragninger. Altså det en del ganger hvor det
hvor det blir vanskelig, særlig i kommunene, knyttet til ja, hvem vi gjør hva, og hvordan skal justen være, så videre. Der har det ikke blitt gjort sånn ekstremt mye for å gi de gode avklaringene. Men jeg synes jo erfaringene da fra for eksempel sanitetskvinnene og andre som kanskje har lagt om litt, altså at i stedet for at man venter på og ser hverandres behov, begynner å, ja, jo, men dette er det vi på en måte føler oss at vi har lyst til å gjøre, for det er altså en frivillighet med å gjøre det den har lyst til å gjøre. Det kan ikke være at man skal liksom tikke ut behov som kommunen har på en liste, og lære av de erfaringene, tror jeg kan være en måte å jobbe videre med å komme litt nærmere og dra opp de grensedragningene, for der tror jeg det er i noen sammenhenger kommuner som er litt bakpå, rett og slett fordi man tror at dette er så vanskelig for dem, antageligvis ikke er det. Erlend? Jeg tror det handler mye om hvordan en koordinerer seg, både for å sjekke ut hverandres behov, og at en tidlig ute for å gjøre det. Altså, nasjonalt oppimot pandemien så hadde vi det beredskapsutvalget mot biologiske hendelser, som ble opprettet heldigvis i god tid før pandemien, og utgangspunktet til det utvalget var jo nettopp å samle alle ulike aktører innenfor det her, for å kunne diskutere på tvers av sektorer hvordan en skal gjøre. Og klart at jeg tenker at frivilligheten må jo inkluderes mer i den koordinerende biten, sånn når det inntreffer hendelser, så vet den hvem på en måte den kan ta kontakt med, at den har en koordinerende rolle nasjonalt, og at den kan sjekke ut hverandres behov veldig tidlig. Så jeg mener at også at helsefrivillighet må inkluderes mer i det beredskapsarbeidet som gjøres. Ikke bare nasjonalt, men også lokalt. Altså nå på fredag så skal jeg besøke til Senja, og da skal jeg besøke de frivillige redningstjenestene for å være med på litt av de opplegg de har, for å diskutere hvordan de også kan ta en større rolle inn på en måte i beredskapsarbeidet fra den frivillige redningssektoren. Så det tror jeg vi må være flinkere til å inkludere, men igjen, det handler også om at vi ikke bare har nasjonalpolitikk på det her, fordi at veldig mye av det her foregår også ute i kommunesektoren. Spennende. Tidligere programmet så hørte vi snakk om beredskapssamarbeid på nasjonalt nivå. Jeg tror du tok det opp, Lilian. Og det eksisterer jo allerede et samarbeid, et konkretisert samarbeid mellom Justisdepartementet og organisasjoner som driver med redning. De har sitt eget forum. Hvordan stiller partiene seg til å etablere beredskapssamarbeid på nasjonalt nivå, også for helse? Jeg spør regjeringen først. Jeg skal være ærlig og si at jeg tror ikke det er noe i partiprogrammet vårt som er konkret på det punktet. Dog i arbeidet med en helseberedskapsmelding så er jo nettopp det en av de type tingene som man kan vurdere og som jeg tipper vi kommer til å få noen innspill om også. Erlend? Vi har ikke tatt stilling til det, men det er absolutt noe vi er åpne for å se på. Det tenker jeg også er viktig etter pandemien, at den på en måte at den ikke lukker igjen alternativ for å gjøre det her bedre, men at den ser på nye måter for hvordan man organiserer det her fremover. Tusen takk for det. Så vi vil også igjen se med stor spenning på denne beredskapsmeldingen og debatten i Stortinget som følger etterpå. Men nå skal vi snart runde av. Jeg vil kort vende tilbake til noen av de tingene vi har sett i dag. Vi har jo hørt to organisasjoner som har veldig mye bidra med, og vi har sett at helsefrivilligheten leverer veldig sånn stort og variert samfunnsbidrag. Selv om det har vært en nedgang i aktiviteten, så har organisasjonene klart å levere på viktig koronarelatert aktivitet, og vi ser at organisasjonene identifiserer behov, de mobiliserer frivillige, setter i gang prosjekter og er bindeledd til myndighetene, som er en viktig samfunnsberedskap. Og vi i Stiftelsen Dam, vi har bestilt denne undersøkelsen av Institutt for samfunnsforskning nettopp fordi vi ønsker å få frem mer kunnskap om hva helsefrivillighetens samfunnsbidrag faktisk er, og hva som er beredskapen her. Men den undersøkelsen vi har bestilt er begrenset i omfang, og det er fortsatt ganske mye vi ikke vet, så jeg har et spørsmål til dere begge. Vil dere ta over stafettpinn, vil dere ta initiativ til å bestille en kartlegging av hva beredskapen i helsefrivilligheten faktisk er? Jeg spør regjeringen først. Jeg tror igjen i arbeidet med denne meldingen så må vi også gjøre noen kartlegginger for å finne ut av hvilke forslag vi skal komme med, altså for å kunne gjøre endringer, og det vil jo være relevant å gjøre i forbindelse med det. Erlend? Ja, vi har ikke tatt stilling til det, men det er jo litt sånn, jeg mener at helsefrivilligheten blir betydelig viktigere i årene fremover,
mycket på grund av den demografiska utvecklingen vi har, och då menar jag också en kartläggning av vad hälsofrivilligheten kan bidra med och vill bidra med framöver. Den är otroligt viktig, för vi kommer till att tränga mer hälsofrivillighet och i åren framöver. Det och ser ifrån den undersökelsen här är ju en ting är på något sätt den fysiska frivilligheten som en gör, men man måste ju huska på att också samhället utvecklas, säg att den kommer till att få för exempel mer digital frivillighet i åren framöver. Kan ta ha sin hälsoundersökelse. I fjol hade det en hälsoundersökelse som visste bland annat, det var liksom ett spörsmål till män i offentliga stillingar då. Visst det var sån att du fick en psykisk ohälsa, ville du gå till en psykolog? Nej, det vill han inte göra. Men hvis tilbudet var digitalt, vil han da gjøre det? Da var svaret betydelig flere at det ville de gjøre. Så det klart at vi må jo også følge den utviklingen som fremover, der den også kommer til å trenge mer av den tradisjonelle frivilligheten, men også at den kommer til å trenge mer og digital frivillighet i årene fremover. Og det viser jo også undersøkelsen her at det har en fortsatt et potensial fremover. Og i det digitale arbeidet har vi fått et krasjkurs de siste to årene, så jeg tror mange har lært mye av det. Siste ord, Carl Christian. Ja, da blir det jo liksom et steg tilbake da, men det er jo den digitale frivilligheten er veldig viktig, men man skal ikke undervurdere den verdien det er å møtes. Altså, man ser også de forsøkene man gjør på menn i, som sliter med psykisk helse, at det at de møter hverandre som like personer har en veldig, veldig god effekt. Det har man forsket på, og jeg tror også i dette, ikke sant, nå blir vi veldig engasjerte og snakker om hva vi kan bruke frivilligheten til og beredskap og hele den pakka der, og vi må jo uansett også i arbeidet med denne meldingen, og det kommer sikkert Kulturdepartementet til å ligge på oss og sørge for at vi sier, at frivilligheten først og fremst er en egenverdi og et sivilsamfunn som ikke skal på en måte yte noe for resten av samfunnet. Og hvis vi rigger våre ordninger sånn at de bare er bygget på en eller annen produksjon av, ikke nødvendigvis tjenester, men nødvendig hjelp for det offentlige, så tror jeg vi kan miste noe på veien. Så dere kommer sikkert til å minne oss på det, men vi skal være flinke til å huske på at det må settes av tid, også nå etter pandemien, til å bygge organisasjon og ressurser til å være den grunnbemanningen som også da kan takle uforutsette hendelser. For det litt sånn, vi jobber jo nå etter denne pandemien med en beredskapsmelding, og vi må huske at det neste som kommer er ikke nødvendigvis det samme. Det vi vet aldri hva som kommer, dessverre og heldigvis. Nå sa jeg siste ord, men du rekker. Ja, bare en sånn siste oppfordring. Altså, vi hadde en veldig viktig sak på Stortinget nå før sommeren, som handlet nettopp om et veldig sånn konkret ting, for vi snakket mye om beredskapsmeldinger som skal komme og sånt. Men det Stortinget, flertallet på Stortinget vedtatt, var jo at vi nå ønsket en handlingsplan for å forebygge og redusere ensomhet, som jeg mener er veldig viktig nå etter pandemien. Og den håper jeg regjeringen kommer raskt i gang med, selv om Arbeiderpartiet og Senterpartiet stemte imot den i Stortinget, så er det en sånn konkret oppfølging etter pandemien, som jeg mener er kjempeviktig. Nettopp fordi vi ser den utviklingen i ensomhet blant unge og eldre særlig. Og der har jo vi også påpeket blant annet frivillighetens rolle i det. Så min oppfordring er jo at frivilligheten også deltar i det arbeidet som i hvert fall vi kommer til å sette i gang i høst. Jeg kan ikke la det komme et sånt stikk uten å la Christian svare. Det er bra vi får litt temperatur på slutten her. Nei, vi må, altså fremover så må vi prioritere ganske hardt, og en ting som statsråden min er veldig tydelig på, er at heller noen få ordentlige strukturelle grep som gir endring, enn handlingsplaner med veldig mange lister med tiltak som er overordnet, som på en måte ikke helt blir fulgt opp. Så det er, jeg tror det er mer et spørsmål om virkemidler og hva som faktisk gir effekt, men vi følger selvfølgelig opp Stortingets vilje. Vi venter og ser i spenning. Jeg vet i alle fall at organisasjonen er mange som sitter her i dag, er klar. Da vi kom til veis ende, tusen takk for samtal. Vi ser frem til mye god frivillighetspolitikk de kommende årene, både fra regjering og opposisjon. Så tusen takk til Carl Christian og Erlend.